Extreme 4. Den forrige videoen som jeg skulle rekorde, den ble ødelagt. I skjermen bare ble svart. Så det jeg fikk gjort i forrige episode var at jeg fikk kjøpt ny utseende til mannen min. Og nå kan jeg begynne å kjøre mot andre, som jeg skal. Jeg skal kjøre mot venner, eller mot han her. Jeg vet ikke om det. Jeg er klar for å kjøre. Nei. Jeg kan ikke tape over han her. Nei, nå kommer jeg til å tape. Ja, nå tok jeg han igjen. Opp. Ja, første. Bra. Nå kan jeg vinne. Yes! Ja, yes, han ligger langt bak. Det var bra for oss. Dette spiller ikke dere har sett på kanalen før, for jeg har helt mye spilt på kanalen. Men jeg spilte en i sted, så det er ikke nytt for meg. Men da vant jeg fikk 9 stjerner med, jeg fikk 3 stjerner, som vil si at jeg fikk 1000 kroner for å vinne. No fail for 200, finish det for 100, no fail for 200, og win race det for 100. Jeg vet ikke hvorfor jeg fikk 1000, men det stod at jeg fikk 1000 for det vant. Jeg har veldig lyst å kjøpe nye sykler som den, men jeg har ikke nok. Så jeg må dessverre begynne å oppgradere på den. Nå har jeg fått kraftigere motor. Mye kraftigere motor. Hjulet, bodyen. Ja, det er, så da har jeg den. Nå skal jeg kjøre med den polsk mann eller gutt eller kanskje spiller. Der kommer jeg. Sånn ja, nå leder vi. Vi leder. Foreløpig. Ja, det ser ut som. Ja, nå kjører vi fra han. Yes. Ja da. Yes. Nå skal jeg prøve å kjøre på 2-1. Nei. Dette. Yes. Ja, nå ligger jeg langt foran ham. Nei, han tar innpå. Ja da, nå vant jeg. Yes! Woo! Det er bra, folkens. Jeg fikk i hvert fall penger. Okay. Ja. Nå er jeg nødt til å spille et offline, for nå kan jeg ikke. Hvorfor gjorde det? Så jeg kunne jo spille. Den synes jeg. Ja. Nei. Der. Ja, må ned det. Og så. Der. Så vi gasser. Nå er det litt små bumpene. Og så her. Ja. Nei! Continue fra der jeg datt, eller fra der jeg stoppet.
Nå skal jeg klare det. What? Jeg vet at det går ikke litt tid på dette, men det er noe bare å ikke... Hæ? Jeg ser jeg har brukt 1 minutt og 3 sekunder på denne greia. Og da er restartet her nesten. Nei. Og så... Ja. Sånn, ja. Så her kommer det. What? No! No way. Ja, jeg tenker jeg går ut av her og prøver å kjøre noen andre. Men vi kjører reklame! Nå skal jeg reise mot italiener, meksikaner. Så faktisk. Jeg er norsk og han er meksikaner. Kult. Sånn, ja. Sånn. Ja! Nei, nå er jeg snart der, satt jeg fast. Hvis det. Ja! Nei! Da! Nei, så vi sånn kommer til å vinne. Nei! Skal tilbake. Hæ? Nei. Nei. Nei, det er ikke lov. Det restarter. Der begynner jeg. Sånn, ja. Jeg vet hvordan jeg skal begynne nå. Ja da! Backflip. Nei! Restart. Nå er siste restarten. Jeg vet ikke hvordan jeg skal hoppe. Det kommer først. No way! Nei. Continue. Jeg kan støtte her, ikke? Uansett. Sånn, ja. Jeg får bare nå. Jeg valgte å styre her borte. Nei. Jo. Nei! Åh. Søren. Ja, jeg tenker det var alt for denne gangen. Vi får se hvordan det går med meg i neste episode av Trailax Stream 4. Tusen takk for at du så på. Legg gjerne en tommel opp og abonner hvis du ikke har gjort det. Så ses vi i uansett hva jeg lager.